Hallo, hallo, det er Alexio, og velkommen til Minecraft. Det er episode 67. Av alle ting så er det episode 67. Jeg har et problem i episode 67, tydeligvis. Hvis vi ser her, eller kanskje det er bedre hvis det gjør sånn. Jeg har mistet barten. Jeg har barbert meg. Så jeg har fått nytt hår og nye øyne og greier. Jeg har mistet internett. Jeg vet ikke hva som skjer. Jeg får rett og slett ikke kontakt med internett. Jeg hadde det et lite øyeblikk her, og så forsvant igjen. Noe som er litt dumt. Jeg håper det kommer tilbake ganske kjapt på grunn av det at jeg har begynt å spille inn Minecraft-episodene nå på morgen. Og så laster jeg de ut innen 14.30 da. Grunnen for jeg har begynt å gjøre det, det er på grunn av det var mange som mente at det var dumt av meg å spille inn Minecraft 3 uker i forveien, som det var pratet om tidligere. På grunn av det kunne jeg ikke svare på kommentarene deres, så derfor gikk jeg tilbake til å spille det inn samme dagen som jeg lastet det ut. Men det var vist litt dumt det jo, tydeligvis. For nå mistet jeg nettet, så jeg håper denne episoden er ute til 14.30 for det om. Han skal jo redigeres og rendres og forskjellig sånn. Det er fortsatt tidlig på morgenen her, så det kan godt være nettet kommer tilbake igjen og at jeg får lest den ut. Men hvis episoden er forsinket i dag, folkens, så vet dere hvorfor. Andre serier, de har jeg spilt inn på forhånd, men tingen er at det er noen episoder jeg ikke har som jeg ikke vet om jeg har suttet som planlagt på YouTube. Altså planlagt hva heter det? Altså, på YouTube så kan du velge om de skal være planlagt, det vil si at de vil automatisk legge seg ut på en viss dato, et viss klokkeslett. Men tingen er at jeg kommer meg ikke online, så jeg får ikke sjekke om jeg har gjort det med dagens episoder, så dette kan bli en katastrofal dag. Jeg håper ting kommer når det skal. Det er i hvert fall en ting jeg lover dere, det er at det straks nettet mitt er tilbake, så kommer episoderne. Jeg beklager det. Sånn er det med YouTube. Noen ganger så fungerer det, noen ganger så fungerer det ikke. Det er tross alt, gratis underholdning, og det er ikke alltid ting går som smooth. Det er ikke alltid ting går sånn som det skal, rett og slett. Uten internett så kan liksom ikke jeg jobbe. Jeg jobber det jeg kan, sånn som nå. Jeg må liksom bare gjøre det jeg kan, i hvert fall for dere. Så jeg håper dere er fornøyde. Ok, jeg så litt på kommentarene ifra... Oi, hva var det for noe da? Ifra forrige episode. Da var noen som hadde merket til denne... Eller, jeg nevnte det jo litt, denne her... Oi, nå viser ikke denne mener rage mod. Denne her camera mod. Altså denne her, Camera Studio Mod Options. Det var noen som hadde kommentert... Du sa du skulle spille ren vanilla, du må ikke ha installert mods, fyring! Det var veldig mange som ble sinte for det, tydeligvis, at jeg hadde Camera Studio installert, for jeg skulle spille helt vanlig vanilla Minecraft. Men tingen er at denne modden her gjør absolutt ingenting med vanilla Minecraft. Det hadde vært verre hadde jeg hatt en mod som gjorde at jeg kunne fyke eller forandre gameplay, for å si det sånn. Dette her er kun en mod som gjør at jeg kan filme fra forskjellige vinkler og sånn. Det er kun det den modden her er. Og en annen ting er ifra, jeg tror ifra aller første episode, så har jo jeg hatt Optifine mod installert uansett, som gjør at det graset connecter seg sammen her og forskjellig sånn. Så jeg synes det er litt rart de skal begynne å klage nå da. Så ja, da har jeg fått sagt mitt der. Jeg vil ikke ha kjeft. Ok, ja, og så var det en som sa noe som var mulig å gjøre, som jeg må sjekke her på grunn av at jeg har ikke internett, så jeg får ikke sjekke wikien. Nei, det funker ikke. Det var noen som mente du kunne smelte rotten flesh, eller brenne rotten flesh, ble det lær, men det funker ikke, tydeligvis. Ok, ja, det var en som hadde kommentert at det er innhenger her, ble litt små. Vet du hva, det er jeg faktisk litt enig i. Hvorfor måtte du si det da? Nå plager det meg. Men det er liksom ikke så mye å gjøre med det nå. Et alternativ er jo å slå vekk den delen der, og så tette igjen her. Og så bare ha port her, at det er sånn dobbelt. Men får se på det. Man får se hvordan hestene og sånn trivs når de kommer på plass. Ok, jeg har kluppet masse sauer. Jeg tror det har vokst frem litt mer, så jeg kan gå og kluppe mer med en gang.
Jeg vet ikke hvor mye ull jeg trenger. Hvor skal du hen? Nei. Hvor skal... Hei, hvor har du tenkt deg hen? Du skal inn der, du. Skal vi åpne porten, og så inn. Sånn, ja. Oh, wow. Prøver de å stikke av her og greier? Ok. Skal vi se, der er det rull, og her er det rull. Og sånn. Yes. Excellent. Ok. Da har vi det. Ja, for jeg skal jo ha ull i overetasjen her, men jeg vet liksom ikke hvor mye jeg trenger, så det skal vi finne ut nå. Og så lurer jeg på om vi skal kjøre... Skal vi se, vi har ikke et midtpunkt her. Nei, vi har ikke et midtpunkt, og det de to som midtpunktet. Så da tror jeg vil sette blokker her. Nei, det går ikke det heller. Nei, ok, da dropper vi det. Skal vi se. Da skal jeg rett og slett bare legge ull inni her. Sånn. Hele veien over. Kanskje jeg ikke trenger så mye ull allikevel. Jeg kom plutselig på at de veggene på siden her er jo bare to høye. Det var noen som klaget på at taket mitt så stygt ut. I kommentarene. Sorry. Jeg liker deg. Jeg synes det ser kult ut, jeg. Skal vi se... Sånn. Og så var det en del som hadde misforstått i forrige episode. Det var liksom... altså, de har kommentert at... Hvis du bare skal bygge, så skal jeg ikke følge med på ferien. Altså, jeg nevnte noe i forrige episode at jeg skal fokusere litt mer på bygging i Minecraft. Altså, i denne serien. Jeg mente ikke med det at dette skal bli en ren byggeserie. Det var ikke det jeg mente. Det virket som om det var sånn dere forstod det. Altså, det blir fortsatt hulehopping og altså, mining. Det blir fortsatt... alt som har med Minecraft å gjøre. Det er bare det at det blir litt fokus fremover nå for å få bygget ferdig litt ting og ting. Og grunnen for det igjen er på grunn av det er mange som klager på at ting ikke blir gjort. Det går for tregt og sånn, så jeg må liksom prøve å... Jeg må liksom prøve å gjøre alle fornøyde, da, for å si det sånn. Så derfor må vi prøve å blande det litt, rett og slett, eller kombinere alt litt. Så nå hadde vi en uke med nesten bare hulehopping, for en liten sånn si. Og nå er vi tilbake til litt bygging igjen, så ikke misforstå, folkens. Ok, jeg må bare se hvordan det ser ut. Ok, jeg må ha en eller annen form for åpning på toppen der også. Oh, wow, dette blir et spesielt bygg. Dette blir et spesielt bygg. Det er ikke ofte jeg lager så runde tak. Er jeg fakler? Nei, men jeg kan lage. Kirke, sånn som dette her. Å, fy, så stygge den karakteren er. Sånn. Wow, lagt i så mange fakler. Ok. Skal vi se, da kan vi ha en der. Og så kan vi gjøre det samme på denne siden, tenker jeg. Jeg må vel også snart begynne å tenke på hvordan jeg skal gjøre det med fjellet der. Men ja, vi må ha en eller annen form for åpning her. Jeg lurer litt på om vi rett og slett skal ha en sånn form for åpning, at det er liksom en plass å løfte ting opp. Så det kunne vært kult å kanskje lage en sånn kraneting eller noe sånt på toppen der. Noe som i hvert fall ser ut som en krane. Åh, det var feil at jeg skulle stokke på bokstaver og ord i dag. Jeg tror det vil se litt bedre ut. Ja, det vil se litt bedre ut det. Det begynner å ligne på en låve dette her. Vi får se i fremtiden om vi bytter ut med rød ull. Mulig jeg kommer til å gjøre det, altså. Nå har jeg zombier. Ok, jeg skal inn og legge meg i den seng. Først skal jeg bare gjøre dette. Sånn. Så må jeg bare plukke opp noen. Sånn. Nå synes jeg hører en zombie som nærmer seg her. Ja, der var han, ja. Å nei, jeg har ikke... Hjelp!
Hjelp! Jeg fanget i min egen maskin! Hjelp! Hjelp! Ok, jeg hadde ikke panikk. Slapp helt av. Jeg hadde ikke panikk. Ok. Du, ok. Jeg liker det at hjerneøks er faktisk litt effektivt. Ja. Ikke si sånn da! Wow, her kommer han opp fra maskinen. Hvor lenge har du vært der nede da? Hvor lenge har du vært nede der? Ok. Nå må du droppe en potett. Droppe en potett. Jeg vil ha potetter! Jeg vil ha potetter! Ok. Ok, bare dør du. Kom du vekk. Ok, jeg vil sove. Jeg vil sove. Jeg liker ikke dette her. Ok. Det ser kult ut herfra, i hvert fall. Jeg synes det ble bra. Jeg er ganske fornøyd med det bygget her. Det er liksom en typisk låve. Nice! Ok. Slippy. Mens jeg sover her, så skal jeg faktisk sjekke på iPaden min om jeg har fått nettet mitt tilbake. Og det har jeg. I got internet! Oh yes! Yes, excellent. Ok, da har vi internett igjen, så da... det ble good, for da kan jeg sette meg ned og se på YouTube etterpå. Jeg er litt hektet på å se på YouTube. Jeg ser ikke på TV, folkens. Jeg har sikkert sagt det før, men jeg kan sikkert nevne det igjen. Jeg ser faktisk ikke på TV. Jeg har TV, men den TV-en er en 42-tommer som jeg kun bruker til en ting, og det er PC, PlayStation og YouTube. Jeg har en parabol, men den... den har gitt opp på, for det er liksom det er det samme som går på TV den dag i dag i reprise som gikk når jeg var 10 år gammel. Så jeg har liksom gitt opp når det gjelder TV. Så TV, æsj, nei, brøff. Jeg finner alt YouTube-en min, nei, alt underholdningen min på YouTube, det var jeg skulle si. Ok, hvorfor jeg plutselig 64 koko-bins? Plukte jeg opp alt? Ja, fikk dette ned i hålet, stemmer det. Se her, vet du. Coco beans, billig, er det noen som skal ha? Ja, folkens, jeg kom på en ting. Dette her er forresten en annen grunn hvorfor jeg har valgt å begynne å spille inn på morgenen, folkens, for jeg har så mye mer energi. jeg er liksom sånn, det må vi gjøre. Ok, jeg tenkte jeg skulle lage vannheis her, i stedet for... eller det trenger ikke være vannheise. Altså, et eller annet i stedet for kun stige, så vil jeg ha en vannheis eller noe sånt, så jeg kan hoppe ned i. Hvis dere ikke vet hvordan en vannheis fungerer, så kunne jeg kanskje vise det nå. Skal vi gjøre... ja, vet du hva? Vi gjør det. Skal vi se. Har jeg skilter? Nei, jeg har ikke skilter. Ok, vet du hva? Det blir for dumt å vise det nå. Det er ikke det vi skal i Minecraft-serien. Vi skal bygge med. Skal vi se. Jeg vil ha... jeg vil ha cobblestone. Cobblestone og så lage trapper og sånn. Jeg skal lage vannheiser altså, folkens, men ikke i denne episoden. Jeg vil heller gjøre det klar. For det blir så dumt å... skal vi se, jeg tar en stack til. Det blir så dumt å sløse tid på det nå. Som sagt, vi skal ha litt fokus på bygging. Oi, bygging. Sånn. Skal vi se. Vi skal lage trapper. Sånn. Jeg tror bare vi lager dobbelt. Jeg er litt usikker på hvor mange jeg trenger, men vi kjører på med dobbelt, og så lager jeg også deg. Jeg vet ikke om jeg kommer til å få bruk for dem, men kanskje kan jeg få bruk for dem. Ok, jeg har en zombie. Jeg tror han er fanget nede i systemet mitt. Vet du hva? Jeg må gå og lage meg et sverd. Så skal vi gå og jakte på han der. Hipp. Har så mye jern, og det er nice, det er good. Sånn, og... bom. Nei, sånn. Ok. Se der. Der er han. Han er under her. Hei, du... det var to nedi der. Har du potet til meg, du? Så bare dø. Ok, nå kommer det litt sånn søppel i Coco Beans kistomi der inne, men det er noe så. Ok, ja, da skal vi begynne å legge tak. Jeg kommer vel opp på fjellsiden her, kanskje. Tror det skal gå greit. Går opp her. Ja da. Oh yeah.
Ok, skal vi se. Da vil jeg... da vil jeg rett og slett bare gjøre det sånn som dette her. Ja, flott. Sånn. Ok. Så må jeg prøve å sikte meg inn. Flott. Jeg holdt inne skift, men det fungerer ikke skikkelig på trapper. Skal vi se. Da må vi opp igjen. Opp at. Det var litt greit å ha den fjellsiden her nå, faktisk. Skal vi se. Jeg får ikke plassert der. Og den ble sånn. Trapper er blitt så plagsomt i Minecraft. Ok. Sånn. Og der. Du må liksom treffe eksakt når det gjelder trapper nå. Tidligere var det mye kjappere å sette trapper på plass, men så la de inn dette at du får hjørnetrapper, og at du kan plassere dem opp og ned, og så ble det bare verre og verre. Jeg synes det skulle være en egen knapp, jeg, for å sette trapper og alt dette her opp og ned. Jeg synes det er helt dumt, jeg, at det er, eller at du i hvert fall kunne velge inne på options, om det skulle være sånn at når du sikter oppe på noe, så kommer de opp og ned, eller når du sikter nede, så kommer de på rett. Og du skulle godt ha stilt det vekk, sånn at du faktisk bare kan trykke på en tast hver gang du skal plassere opp og ned, for eksempel. Det hadde gjort mye jobb lettere. Stol på meg, jeg bygger mye i Minecraft, så... trapper er vel det som plager mest. Skal vi se om vi skal faktisk bygge oss et lite stykke ut. Sånn. Og så blir det da her og her. Så er spørsmålet hvordan vi skal gjøre det på toppen her. Det må jeg se litt på når jeg kommer ned, rett og slett. Ok, jeg har ikke nok trapper, tror jeg, til dette her. For det går mer trapper enn jeg har planlagt, rett og slett. Sånn, sånn, og der, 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 og der, og sånn, og sånn, og... Ok, jeg bare tett alt til deg, så blir vi ferdig. Sånn, og sånn. Ok, da er den elen på plass. Hvorfor telte jeg ikke cirka hvor mange trapper jeg brukte den, så hadde jeg visst hvor mye jeg trenger på andre siden, liksom. Det har ikke vært dumt. Ok, jeg vil ned igjen, for jeg må se litt hvordan fasongen blir nå. Altså, hvordan jeg skal løse... Jeg lurer på om jeg skal heve det ett hakk til jeg. Eller at jeg legger slabs, og så helblokker på midten og slabs. Kanskje? Veldig usikker. Jeg hadde liksom litt lyst til å lage dette her åpent også. Altså det vil si at jeg ikke hadde vegger på sidene. Men det ble det heller ikke noe av. Så... Jeg er usikker, jeg er veldig usikker nå. Det er i hvert fall en ting som er sikkert at jeg må gå og lage mer cobblestone-trapper. I need stairs. Yes, og så tror jeg faktisk jeg skal tenke på å avslutte denne episoden nå. Rett og slett av den grunnen at... på grunn av internett har vært vekke og sånn i dag, så er jeg litt på etterskudd. Så hvis denne episoden skal ut til 14.30, så må jeg sette i gang renderinger nå. Jeg må sette i gang redigeringer. Så hvis episoden er forsinket, folkens, så er det på grunn av at jeg har nettrøbbel i dag. Så vet dere det, så ikke bli sint for det. Det er ikke noe jeg kan styre, rett og slett. Ikke glem å trykke like, og ikke glem å abonner, og ikke glem å kommentere og alt dette greiene her. Og ikke glem å ha det gøy. Ikke glem å gå ut og ha det gøy og sånn. Det er veldig viktig. Så ses vi. Ta-ta! Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.